Ja, vi har egentlig tenkt å ta opp det, egentlig hvordan vi har det på skolen, og hva som kan bli bedre. Ja, vi tenkte å ta opp kanskje om litt med nivådeling, eller mer praktisk fag og sånn. Har dere hatt en sånn samtale på det, om det på skolen, eller er det dere selv som har kommet fram til hva dere skal ta opp, eller hvordan har dere gjort det? Vi har stått foran klassen, i hvert fall jeg har stått foran, og etterpå så prater vi sammen om dette. Ja, og så har vi pratet litt med noen av lærerne, og litt med rektor og sånn. Og hvordan tror dere Kristin kommer til å følge opp det der, de innspillene dere kommer? Nei, det vet jeg egentlig ikke. Jeg tror nok vi vil ta det til ettertanke og tenke litt over det, i hvert fall. Nå er dere veldig spent og nervøse før dere skal inn. Ja.